veldig mye strøm, så det sa jeg at når vi legger på billettprisen ditt, så betaler vi utgang. Jeg spiller en låt som heter Snowbird, og der bruker jeg liksom ekomaskinen til å hjelpe meg til å gjøre dette her, så det røser litt mer fancy enn det egentlig da.